Cellens oppbygning og funksjon. Kroppen vår består av over 200 ulike celletyper. Til tross for at celletypene har svært ulike oppgaver, har de mange likhetspunkter. Dette skal vi se nærmere på her. Mennesket er en flercellet organisme, og en flercellet organisme er bygget opp av flere forskjellige typer vev som utfører bestemte arbeidsoppgaver. Celler som har de samme egenskapene er samlet i vev. Et organ er en kroppsdel sammensatt av flere typer vev som går sammen om å utføre en bestemt oppgave. Flere organer kan danne organsystemer som samarbeider om å utføre viktige kroppsfunksjoner. Organsystemets virksomhet er å samordne aktivitetene for å ivareta organismens behov til enhver tid. Figuren viser kroppens ulike organisasjonsnivåer. Utgangspunktet er atomer og molekyler, altså det rent kjemiske. Videre til organeller, altså bestanddelene i cellene, og så til celler og de ulike celletypene. Celler blir til vev, og ulike vev kan inngå i ett organ. Og et organ er en del av et organsystem, f.eks. er hjertet en del av sirkulasjonssystemet. Og til slutt, hele organismen med sine celletyper og organsystemer i perfekt harmoni for optimal funksjon i en organisme til enhver tid. Man skiller mellom to hovedgrupper av celler, prokaryoteceller og eukaryoteceller. Begge gruppene består av cytoplasma som er omsluttet av en cellemembran. Cytoplasma er det som er innenfor cellemembranen, altså væske og eventuelle organeller. Cellemembranen består av fettstoffer, eller lipider, og de er ikke vannløselige. Cytoplasma består av vann med oppløste stoffer, f.eks. salter. Egentlig betyr organeller bare små organer. Eukaryote celler er planteceller og dyreceller. Disse har membranavgrensede organeller i sitt cytoplasma. Organellene igjen er omsluttet av membraner, slik at det som er inni organellene forblir der og ikke kommer ut i cytoplasma med mindre det er behov for det. Dette gjelder både transport av stoffer fra cytoplasma inn i organellene og transport av stoffer fra organellene og til cytoplasma. Denne transporten er nøye regulert. Prokaryote celler mangler organeller. De kan ha områder i cellen hvor spesialiserte molekyler og proteiner befinner seg, men ikke avgrensede områder som eukaryote celler har. Cellen er omsluttet av en cellemembran. Alle celler har en slik membran. Funksjonen til membranen er å regulere passasje av stoffer inn og ut av cellen, kjenne igjen og motta signalmolekyler, holde membranproteinene på plass, og danne sammenkoblinger mellom celler. Cellemembranen er bygget opp av et dobbelt lag med lipider, fettstoffer, og ulike proteiner. Proteiner som inngår i cellemembranen varierer noe fra celletype til celletype.